Ja, president. Mitt tilleggsspørsmål går til Sanner. Jeg har bare lyst til å si at det et veldig viktig spørsmål som KrF her tar opp. Og da ser vi jo at noe av hovedutfordringen sitter jo på en måte kommunene med i forhold til hvordan man nå går inn og bekjemper altså radikaliseringsmiljøene, for å kalle det det. Og da kunne jeg tenke meg å spørre statsråden om han nå har noen gode tanker om hvordan vi kan hjelpe kommunene i den viktige kampen de må gjøre mot radikalisering. Statsråd Sanner. Ja, president, jeg er enig i at her er det mange som har et ansvar. Det som er kommunenes fordel, det er jo at kommunene er nær innbyggerne. Kommunene har ansvaret for barnehaver, skoler, frivillige organisasjoner. Og dette har vi også tydeliggjort i denne handlingsplanen mot radikalisering som ble lagt frem 10. juni i fjor. At det er viktig at kommunene laver plattformer for god dialog med de ulike miljøene. Dette har også statsministeren tatt opp og utfordret kommunene til å gjøre. Og vi ser nå at det er mange kommuner som nå nettopp inviterer til den type dialogmøter, slik at man får kunnskap om hverandre, og at kommunene dermed får en plattform for å diskutere dette videre. Jeg har kontakt med kommunenes sentralforbund, KS, og diskuterer dette, og diskuterer også hvordan de kan hjelpe kommunene i det arbeidet som de holder på med.